handler mat. Hallo? Oi. Tenkte bare skulle forklare det vi har gjort. Vi vil sikkert få protester i forhold til hvor vitenskapelig det er. Vi har også tatt skytestøy og helikopterstøy. Og så har vi justert inn lydnivået sånn at den decibelen ut på plassen her er omtrent hvordan... Løp. Omtrent hvordan akustikerne da har målt seg frem til at den støyen vil være her. Så når de forteller oss at det knapt er hørbart, så er også den støyen her i bakgrunnen nå er cirka det lydnivået som står i rapporten. Så det kan sikkert hver og en tenke over det. Noen reagerer på støy, andre gjør det ikke. Hvordan hvert enkelt barn reagerer, vet vi ikke. Vi har fra FAU, Helleråsen og Tårnåsen jobbet med felles høringssvar på det og kommer til å levere det. Og så håper jeg at hver og en av dere som står her i dag også leverer et høringssvar. Og i det høringssvaret så bør dere svare på planprogrammet. Sånn at ikke de kan legge det til side, fordi det ikke er relevant i forhold til hva de spør om. Og det her er tekniske greier i forhold til planprosesser, men det er viktig. For hvis dere tar inn følelser og kun stopper med det, så sier de at det ikke er relevant. Dere må svare på det de spør om, hvordan et beredskapssenter på Taraldrup best kan etableres, og de to alternativene i forhold til skyting. Og komme med konkrete forslag
på hvordan det best kan etableres der. At hvis vi sier at vi ikke vil ha det der, så ikke det et svar på spørsmålet deres i planprogrammet. Vi kommer til å fortsette å jobbe med alt vi kan for å få til andre løsninger, men det ikke det Justisdepartementet spør om i planprosessen eller i reguleringsplanen. Da har de allerede bestemt seg at det skal bygges der. Spørsmålet hvordan de best kan bygge det. Så ta det med inn når dere skriver, sånn at vi sørger for at de får gode svar fra alle som her. Jeg ser liksom utover en sånn, nesten litt sånn 17. mai-aktig på Tårnåsen, med fullt på torget her. Jeg vet ikke hvor mange det her. 300 eller sånt, kanskje totalt i dag. Sikkert noen som har gått også. Kan si videre fra FAU sin side, vi jobber, har jobbet mye med å få opp engasjementet. Det tror jeg vi har lyktes med. I hvert fall her i lokalområdene. Så jobber vi like mye nå. Nå 22. juli, juni, en viktig dato. Det tidsfristen vår for høringssvar. Det skal vi, må vi bare jobbe inn mot alle sammen. Og i parallell med det så håper vi å få mest mulig politisk oppmerksomhet rundt det også. Vi har med oss alle politikerne i Oppegård. De helt enige med oss. Og vi har med oss forhåpentligvis flere og flere sentralpolitikere også. Vi hadde et veldig godt møte med Sylvi Graham her på Tårnåsen på, når var det? Det går så fort nå. Mandag. I dag det tirsdag. Og vi, fra i går til i dag, så har vi, som dere har sett, vi har hatt besøk av NRK her, og vi har vært på radioen, og vi har fått hørt oss rundt omkring, så oppmerksomheten da, det går også nå mer på riksnivå. Og det tror vi trengs, det lurt. Hvis jeg skal gi dere en ønske til, og det at hver mulighet dere har til å binde en politiker, en sentral politiker til Masta, så gjør det. Still de spørsmål. Hva mener dere om at barna på Tårnåsen, Hellerasten, Bjørndal blir utsatt for dette? Vi har noen flere møter på politisk nivå i både i dagene og ukene som kommer. Det noen møter i Ski kommune i morgen. Jeg skal på stille. De har en åpen halvtime før plan og byggemøte dem, så der har jeg tenkt å være for å stille spørsmål. Det forskjellige grupperinger i Ski som før de skal ta sine avgjørelser. Men jeg oppfordrer egentlig alle sammen til å fortsette den kampen. Den ikke tatt. Selv om de sier at det ikke mer støyreduserende tiltak å gjøre, så tror jeg alle som her vet at det det. Hvis de vil, så kan de det. Vårt hovedbudskap fra FAU sin side, man må gjerne ha andre meninger om det, men vårt hovedbudskap vil være at senteret etableres best hvis det bygges inn. Da kan vi, og det to grunner til det. Det ene at da kan politiet faktisk øve med de våpnene og de eksplosivene som de bruker i skarpe oppdrag. Uten det så må politiet øve andre steder i tillegg. Hvis de ønsker å trene skarpe oppdrag her med beredskapstroppen, så kan de gjøre det inndørs, uten noen begrensninger. Og da også støyproblemet borte. Så hvordan de ikke klarer å se at det en vinn-vinn, det litt sånn gåte for meg, så sier de inne her selv også at politiet må øve ute. Ja, må de det? Kan vi ikke i 2017 og 2020, når dette skal stå ferdig, simulere de værforholdene de vil ha inndørs? Vi bygger også alpinanlegg inndørs. Vi produserer snø, vi kan produsere vind, det regn, tåke, hva som helst. Og de kan få det som garanterte værforhold. Hvis de vil trene snø, så kan vi si at ja, 13. oktober, da skal dere ha snøtrening inne. Alle vi som bor her vet at hvis du skal ha snø, kanskje i januar, kanskje i februar, med de klimaendringer som så vet man ikke om de får snøtrening her i det hele tatt i fremtiden. Det vanskelig å si, men de kan få det innhørs, og det et vinn-vinn-prosjekt. Og det, akkurat det budskapet håper jeg at vi får flere med på å presentere.
Det siste vi også mener, det har vært mye snakk om helikopter her I dag. På Rygge det altså etablert et stort senter for helikopter, både på reparasjon og service og fagmiljø og det hele. At ikke de ønsker å ta del I det og bruke sin operative helikoptervirksomhet ut fra Rygge, en liten gåte for oss. Det ingenting I veien for å ha et helikopter stående I beredskap her på Taraldrud, men de trenger ikke å ha det som sin operative flyvirksomhet på helikopter. Det tar cirka 8 minutter å fly fra Rygge og inn hit med helikopter. Det altså den tiden de da igjen, hvis de skulle måtte ønske å få flytte seg fra Rygge og hit, og I alle tilfelle så vil de kunne ha beredskapshelikopter stående her for å gå videre. Og så det også sånn at man tror kanskje at de vil bruke helikopter for å flytte seg inn til Oslo. Nei. Når de har utrykning inn til Oslo, så går de det I bil. De kjører plasser ikke inn I helikopter med mennesker og flyr de inn til Oslo. Da vil de komme senere fram da. Det vil være litt sånn, nei, jeg skal ikke ta det eksempel. Jeg tror jeg kan sikkert tenke hva jeg tenker på. Jeg tror det lar det være det der. Oppfordrer som sagt alle til å gi høringssvar og fortsette å stå på videre og spre informasjon om det. Og prat så mye dere klarer med andre og politikere og presse og hva det måtte være. Takk. Pål? Oppmerksomhet I hele juli på alle stortingspolitikere. De skal ta ansvaret. De har ikke lest denne rapporten. De vet ikke at det skal ligge 500 meter der borte. Når jeg viser noen disse tegningene, så synes de rett og slett det helt vilt. Hvis dere legger ut Facebook-bilder nå, med hørselvern eller med hva dere vil, og det sprer seg, og alle spør, så lager vi en stor collage etter hvert. Og så sprer dette seg nå til alle I Ski, så de har interesse. Og så sprer det seg til de på Stortinget, og så begynner folk å stille spørsmål. Det utrolig viktig. Det kan virke, men vi har 0 kroner. Staten, de skal bruke 4 milliarder, og så skal de ikke bruke det mer enn akkurat I skoletiden, antren. Det jo mye bedre å flytte det litt vekk, så kan du skyte hele døgnet I verdens beste Sibo-landsby. Klapp! Beredskapssenter viktig og bra, men barna skal